Da er det klart for påsketrav fra Klosterskogen med V75, og i år så spiller vi også sammen med svenskene internasjonalt på Espen. Det alltid interessant. Ja, ja, da blir det høyere omsetning, og det blir bra. Mm. Fine løp på Kloster-VM-en. Absolutt, dette jo noe vi ser frem til hele året, og det sparker litt i gang storløpssesongen, så Klosterskogen, det et sted man må være. Mm. Og vi innleder V75-spillet med en veldig stor favoritt, tre Waffle Cone, Stian, ute etter lang pause her, grønt lys. Der ja. Ja, det det. Den helt grønn. Hun, det en fantastisk travhoppe. Jeg har sett henne gått et par hurtigarbeider på Jarlsberg. Jeg tror hun så sikker som en vinner kan få blitt. Mm. Ja, helt enig. Årsdebuterte jo etter pause I fjor på Solvalla og var jo kanonbra da første gangen ut. Så gode rapporter, det en... Ja, om ikke... Nei, så klink han kan bli, tror jeg. Ja, vi må ha en så klar banker. Vi må spille den trent kjempebra I hele vinter og kommer ut I god form. Så alle vil ha ryggen til Waffle Cone og... Da blir det hester på en rekke, tenker jeg, og da får Frode Amre kjøre akkurat hvordan han vil. Så det løpet vinner, da. Mm-hmm. Ja, mye spilt også, som vi ser. 84% videre til den andre avdelingen. 6 Tomel Døko gjorde en omdiskutert start sist I Bergen. Hva tenker dere nå? Det blir rødt den gangen her, og vi vet jo ikke hvordan han ser ut. Han var ikke noe fin sist, og burde vel absolutt kanskje ikke starta. Så det løpet må man ha litt I bakhodet, og vi må se hvordan han ser ut. Vi får jo se varmingen hans nå før innlevering til V75, så det kan jo være greit å ta med seg. På kapasitet så vet vi jo hvor god Tom Løko og da han best I det løpet her, men vi må dekke opp. Jeg synes nummer 3, Oddnoden din, spennende. Gjorde årsdebut sist og så veldig, veldig fin ut, så... Tom Erik Solberg har godt tak på Oddnodin, så den har jeg god tro på. Bak så det mange. Nyland har vært kjempegod. Beste rygg og speedet utrolig fort. Så Vildprinsen var jo kjempegod på Momarken og vant veldig lett. Det mange gode hester I det løpet her, og vi må dekke opp Tommeløko. Ja, rødt for min del også. Samme som Emmen sier, vi vet ikke helt hvordan hesten nå. Det var jo ikke noe fint sist. Jeg regner med at hesten bedre når den kommer ut. Nå, en BB Terje T synes jeg står interessant til, bra ut. Det vel den og tre Oddnodin som kommer til å kjøre om teten, tenker jeg. Mener at banen var litt hard, og feltet av den sist, sier Gudmundstad, som fortsatt har ting veldig på stell på sin stall, og kan hende at den bare vinner etter løpet. Men det flere gode hester, 7 Myringer, ikke står jo bedre inne nå enn BB Terje T og Vildprinsen. Men står langt der ute, da. Den ikke så lett når den blir hengende ut I sporet på Klosterskogen. Nyland har jo innefille her, og blir nok en lederygg til innvendig variant, kan være med. Ja, definitivt et godt spill I løpet, slik jeg ser det. Nyland. Jeg har aldri sett han finere enn det han har vært nå de to siste løpene, så han har toppform. Han lynrask, og spormessig så står han bedre til enn sine argeste konkurrenter, og så har han en god kusk I Einar Nedrebø. 7 Myrengjerker kanskje den beste hesten, men spor 7 litt plundret. Mm. Varmingen til Tomel Løko, den må vi få med oss. Ja, men jeg setter han på ventliste. Okay. Da må han varme veldig fint. Mm. Så det kan være et kapp, rett og slett? Ja, jeg ikke noe sånn voldsomt tro på. Nei. Ok, videre til V75-3 og nummer 2, Twigs Briard, som Jeppe Juhl kusker 14 blank I Åborg sist full vei. Ja, det blir rødt. Han gikk 14 blank I Åborg sist, og det en bra tid på den banen. Og bra ut, og kan fort havne I tet her, men jeg må ha på noen hester som spennende, synes jeg. 8 Kickoff Classic skal jo barbeint rundt om igjen, gjorde det også sist, og... Kom skjøyt fart mellom hester til slutt, og var ikke tom I mål på Momarken den dagen. Så kommer han litt riktig inn I løpet, så det en ordentlig god hest I det løpet her. Nummer 4, Roberto DK, synes jeg en god hest, og startet mye I Bergen. Og det litt vanskelig å sette den inn mot den motstanden her, men jeg synes løpet såpass billig, kanskje, til å være 100.000 I første, at... Det er en god nok hest å vinne det løpet hvis den kommer riktig på det. 11 Joe Hooley også satt bomfast I ryggen på meg sist, og den satt fast med masse krefter da, så det kan ha gått da I det løpet hvis det blir litt kjøring. Ja, Twigs Briard, han får ikke noe tet, og da blir det litt sjansartet hvordan de takler Klosterskogen. Ofte så tenker man at det går helt fint, men
De må gjerne prøve det. Nå dette en rutinert, god, gammel hest som har en bra vinnemulighet, men jeg stoler ikke helt på det. Fire Roberto, det passer nok bra å bli nummer to sist gang, hvis ikke hadde han vel ikke kommet med I dette løpet. Han gikk veldig bra til mål, og fire Roberto synes jeg et interessant spill I løpet. Åtte Kickoff Classic god nok, men fra spor åtte så må du ha litt flaks også. 5,9% lite. Elver Joe Hurley har form og lite spilt, så nei, jeg skal prøve å gardere opp Tvigsbriard, og fire Roberto synes jeg en interessant hest. Rødt på nummer to, Tvigsbriard, som ikke har noe fordel av banen, sier Jeppehjul, men tror du den takler banen da? En Elver GT ble jo fjerde sist I det løpet som gikk på Bjerke. Nå double spin vant. Jeg tror tett kampen står mellom den og nummer tre, Sweeten Sour Akema, og fire Roberto har et veldig fint løp her, det ikke noe tvil om det. Ble jo toer bak Lucky Princess nest sist og slo Møls I måned, så det drag I løpet. Ja, enstemmig vet at det en ny favoritt fra spor 2 I den fjerde avdelingen, 2 Wendy Sette, som imponerte stort sist. Seier fra dødens. ja, det blir rett bra strøket en gang etterpå. Også, ja, den har vært bra, den. Tre Ball from the Hess, den bra. Du har nummer en etten av BR, da, som jeg synes står interessant til her. Da. Den har jo gått på Klosterskogen før og vunnet fire ganger på den banen. Den har gått bra I Monté og gått bra løp. Og så har du andre hester her som Nina Dalsheba, hjemmehesten, står på innefile her. Det en fordel med å stå innvendig her. Det ikke så lett for Sju Faradeba River, som ikke har vist noe form, men som egentlig en bra hest I denne klassen her. Elve Ebba BR, de står på en måte litt sånn sjansartet til her, så en lite spilt hest med en etten av BR kan være der, men favorittene for så vidt greie favoritter 2 og 3. Ja, to uendig settes utifra innsatsen på Bjerke 24. februar, så hun en bra vinnemulighet, for da var hun mektig, men hun har vært litt sånn opp og ned I prestasjonene, og jeg synes det skiller veldig lite på første og siste valget, I stedet så var Tian Dova siste valg på 2%, og det hun vel enda, og hun har vært ordentlig bra, nå var hun kanskje ikke like bra sist, så et viåpent løp, en etten av BR, henter dem ikke en lengde på med en gang, så spørs det på om han vil slippe, og så spørs det på hvem som ikke hopper på første sving, for her det så mange raske at en eller annen forsvinner I galopp, så det den som får det fine løpet, det skiller lite på hesten, og her kan smellen definitivt komme. 11, Ebba BR, 3%, Nadal Sheba, så bra som hun har vært på 7%, så Syndrome Diva, ekstrem form på nummer 5, Syndrome Diva, spurten I Drammen sist var heroisk, så hun har aldri vært bedre. Når det så åpent løp, så klinker jeg til å spille bank på nummer 2 uendig settes. Synes det var knallfin sist, vant fra døden, solgt unna for Patricia Hastrup, da som lå I ryggen på, og bare dro unna inn mot mål. Så den vet jeg I god form, og mann min var inne og kjørte et jobb med han nå på tirsdag, og da hadde jeg sett kjempefin ut på 18 full vei, så jeg tror han kan velge litt på hva han gjør. Jeg tror etten av BR, det ingen på utsiden som henter en lengde på uendig settes, tror jeg, og da tror jeg etten av BR kommer til å slippe og vil ha rygg på 2-1, så hvis han vil kjøre I tet, så kan han det, og hvis han vil slippe, så kan han det, så jeg tror det går egentlig uansett, så jeg synes det et såpass billig løp til å være 100 000 I første, at du har en god sjanse, og sporet har selvfølgelig mye å si. Ja. Frisk banker I et løp hvor mange vil dekke opp en del. Vi går til den femte avdelingen, Mo Odins æresløp og tre Tekno Odin. Han blir alltid mye spilt. For mye her, Espen? Nei, jeg synes det. Jeg tror at nummer 4 Kleppersleven har en solid vinnermulighet I dette løpet. Det tror jeg ble to år I fjor. Og, nei, jeg synes det så bra ut til Lahm også. Bare slått av Ingebestad, nummer 9, som fikk et fint løp den gangen. Lomebrage, nummer 11, kom jo ut etter pause, og vant jo dette løpet I fjor, har jo rygg på nummer 5 hele innfaksen her, så kan jo hende at han tar en variant der. Det et herlig felt, men jeg kommer nok til å gå for nummer 4 Kleppersleven.
Ja, Teknoden han kommer jo tilbake gang på gang og gjør jo et kjempefint løp sist og ser ikke minst fin ut, så han kan fort bli slept tidlig til tet her, og da kan nok Teknoden være tilbake og vinne det løpet her, men vi må ha på fire kleppeslevren ved siden av, som en sterk hest som alltid gjør sitt beste og går til mål hver eneste gang, så jeg ser ikke bort ifra at det blir en herlig duell mellom de to med kleppeslevren på utsiden, og ja, jeg tror faktisk Klepperslevren kan slå Teknoden fra utsiden, men det får vi jo se på lørdag, om det om han god nok til det. Ni Ingbes kan jo få det servert igjen, sånn som han gjorde i Laum sist, og da kan han speede veldig fort, så jeg tror de tre hester skiller seg ganske mye ut. Herlig felt da. Jeg skal spille imot favoritten. Jeg skal spille hesten med den beste moralen. Fire kleppeslevren ene med gutta. Det han gjør karrierestart nummer 100 og kan ta karriereseier nummer 28 meget vel og kanskje gjøre det fra den tøffe veien selv hele veien også. Det en sterk og en god hest. Ni Ingbest vel den fineste hesten å se på av disse. Synes nok mange. Vant Laum. Og står egentlig riktig til i ryggen på raske Finnskog-sjefen. Lynraske, kanskje den raskeste her, Elve Lohm Brage, i ny regi spennende. Så Teknoden, han blir en av mange for meg. Jeg skal også ha noen små kroner på 7 Galileo, som har voldsom form. Helrødt i hvert fall på storfavoritten. Videre til den sjette avdelingen, Titanic særesløp. Bjørn Gop, han gjorde rent bord i unionskampen, og du står klar for å trykke rødt på 15 Bryssel. Han kan da ikke fortsette med å bare vinne. Nei, det går ikke. Bryssel, den får heller bare vinne. Visst kommer han med en god hest, og visst så han verdens beste kusk. Men Bryssel, det kan ikke gå. Han jo fryktelig god også på disse langløpene, Bjørn Gop. Ja, han for god. Og så blir han rått opp med disse favoritter. Det så fortvilende. To av det Sleipner synes jeg står fint til. Hesten var ordentlig bra nest sist, hvor han travet på utsiden over 3000 meter i Bergen. Han gjorde et topp montelløp sist, og formen strålende på 1,8%, som jeg mener bør ha en solid vinnermulighet. Ni King Royal har vunnet dette løpet tidligere fra strek, levert noe pangløp med en gang han kom til Lars Romtveit, og jeg synes hesten spillbar. Det en hest med helt hysterisk form som står blytungt inne, som normalt ikke vinner, men som jeg skal ha penger på likevel, av ren vrangskap. 7 Desire, den har helt hysterisk form, men står alt for tøft inne. Men noen kroner skal han få. Jeg skal spille på alt og alle i dette løpet. Jeg tror smellen kan komme. Du dekker generelt opp sjukt her. Bruker mye penger her. Rupet, ja. ja, jeg trykker rett også på nummer 15 Bryssel, som hadde 40 meter på uke Belliet. Da var det 6 hester i feltet, og nå det jo fullt felt her. Det ikke lett å komme derfra på klostersjugen. Selv om han har noen runder å gjøre det på Goop. Ja, hestene på strekk. Interessant alltid. To Adder Sleipner. En sterk type. Fire Heuhauser, som også bra. Det har gått fint på langløp den. Synes at det for lite spill på nummer 6 Global Supremacy, da, som har forbedret sist. Det må være helt feil at den så lite spilt. Ny Koikinger Royal også en hest med kapasitet her, og så har du Klosterskogen-spesialisten nummer 10 Love Voice, det er langt frem der også, men den har vel gått, for å regne meg til, 13 løp på kloster og vunnet 6 og 5 andre plasser, så det og fått en tredjeplass også, så det en hest som alltid med der fremme på kloster. Tøft derfra, 11 Balukai Hinde gikk bra sist, men det tøft fra det lange tillegget her. Det nok strekhester og kanskje de som jeg nevnte, 6 og 9 på tillegget. Kjempefint løp, bra spilleløp ikke minst. Bryssel blir jo stor favoritt sammen med Bjørn Gop, og vi vet jo hvor god han vant 4 på Momarken og var helt overlegen der, så han setter sikkert denne av, men vi må gå imot. Jeg synes nummer 12 Once for All Face jo kjempespennende. Den gjorde et kjempeløp på Bjerke 5. sist i 3000 meter der og tapte så vidt på streken den gangen, så det vet vi en god langløper, og Jeppe Juhl, han kommer alltid med gode hester, så det blir spennende med den. 11 Valkaja Hinde også. Kjempeform. De andre på lengst tillegg her er gode, så jeg tror en av de kommer til å vinne, men det ofte på de langløpene at det kommer en sånn fra strek som bare stikker unna, sånn som King Royal gjorde for et par år siden. Så vi har noen av de på strek.
McVett, Ade Sleipner, Glacier Support og Goyo Goyser er jo alle hester som er gode nok fra strek, så det er et kjempeåpent løp, og vi må ha på mange hester dekke opp storfavoritten. Mm, vi jakter en smell, prøver å felle Bjørn Goop. Vi skal trykke på Goop også i finalen. To I Love Paris, Europamesteren for hoppervemmen. Tror du han vinner finalen, Bjørn Goop? Han kan nok helt sikkert gjøre det, men jeg har min vinner her, det er nummer 8, Tripolini VP, som så helt rå ut sist. Og, ja, den, det er en ordentlig, ordentlig god hest, og kommer han litt riktig inn I løpet her, så tror jeg Jeppe Juhl tar det her også, faktisk. Men det er et spennende løp, Quick Fix, han må jo slippe den gangen her, og han har vel prøvd den I tet på Klosskogen før, og da gikk det ikke, så... Så hvis han slipper til nummer 2 Isle of Paris, så har jo den en kjempesjans. Hun har jo vært kjempegod I Bjørn Goop-regi og vant Europamesterskapet for hopper og var veldig, veldig god den gangen. Så det mange vi må ha på. Det et åpent løp og mange eldre hester som har møtt hverandre flere ganger før. Så 6 BB Sugarlight synes jeg gjorde et fint løp på Momarken. Han toger på hver gang og gjør sitt beste uansett, så... Kjempespennende løp, men 8 Tripolini VP, min klare første hest. Ja, det ble rødt på nummer 2, I Love Paris. Kikket jeg gjennom hvor mange ganger den har gått på kloster. Gått 3 ganger på kloster, 3 galloper. Jeg har ikke sjekket hvorfor den galloperte, men den har I hvert fall galloperte hver gang den har gått der. 4 Tire Broadway, den andre gang ut for Volden nå. Står vel kanskje til for å få vårt av den, eller? Jeg ganske rask ut og har bunnet på klosterskogen. Før en quick fix, de slipper vel nå, vil jeg tro. Og så det 6 BB Sugarlight, 8 Tripolini VP. Det 5 mester som kan ta det her, så jeg kommer til å på et system ha litt varierende spill på de, men jeg synes at 4 Tire Broadway for lite spilt. Quick fix slipper neppe til Tire Broadway, men han slipper til nummer 6 BB Sugarlight, som får overta, og sitter I tet midt på den første langsiden. Da tror jeg BB Sugarlight har en bra vinnemulighet. Mistet et knebelegg sist, feltet av det, fikk ikke kjørt hesten I det hele tatt rundt den siste svingen, men som vi alle så, så gikk hesten veldig bra til mål. Så bra mulighet, tror jeg, for BB Sugarlight. Det hadde vært gøy med seier til enten den eller I Love Paris hjemmehesten. Jeg synes det riktige favoritter I løpet. Nummer 8, Tripolini VP, står veldig plundrete til. Det hesten som må gjøre jobben for å vinne løpet. Han kanskje god nok til det, men spor 8, det plundret på Klosterskogen. Så 2, 6, 8 ganske sikker vi har vinneren på de tre. Mm. Og et spennende løp, det blir det I hvert fall. Ja, det gjør det, absolutt. Ja. Bra rødt ble det I hvert fall på I Love Paris. Vi kan ta en titt på hvem vi skal spille banker, og det eneste men jeg vet at Waffle Cone I den første avdelingen, det det grønne lyset, og så jakter vi Smellerstian I flere løp og håper på stor utbetaling. Ja, det sånn som Bryssel som kjempefavoritt, hvis det hesten god, og hvis det den beste kusken, men skal den bli ropt opp? Trava ikke noe bra sist heller inn mot mål, så Klosskogen sikkert ikke en fordel. Vi kan se om god klarer å trylle igjen. Takk til dere, så det V4-spill også, 13.15. Vi ønsker alle sammen en strålende påske, og lykke til med spillet.